Den sjuende dagen hvilte Gud etter at han hadde gjort alt dette. Og da Gud så at alt var godt, og da Gud så at alt var godt, og da Gud så at alt var godt, så ga han en hviledag til oss. En dag i uken lot han velsigne, en dag til å hvile seg. Søndag kaller vi den dagen, en helig dag for deg og meg. Og da Gud så at alt var godt, og da Gud så